Og nå skal jeg til Ålesund, ja. Over fjellet, og det meldt snø og greier. Så høst og høst, det blir nok mer vintertur. Jeg skal innom Jevnaker for å hente en kompis, og allerede der er det snø. Ja, da er Sten på plass i bobilen, og vi kruser nordover. Men ikke lenger til elva Sjoa i dag, og der finner vi denne plassen. Har du sett? Praktfullt. Og snøfritt. Fricamping kan ikke bli bedre, spør du meg. Og for akkurat denne turen så er bybobilen byttet ut med bobil. Det er så hyggelig. Sjoa hele natten. Sjoa hele da. Det skal bli en fin kveld. Og det blir det, vet du, med fyr i bålpanna og deilig middag. Og jeg er ganske fornøyd med å ha med meg egen kokk. Takk for maten. Ferdig opp. Og så er vi klare for Møre og Romsdal, vet du. Det var koselig med Sjoa, Sven. Ja, kjempekoselig med Sjoa. Ja. Og du har fiskestangen, da. Og når vi nærmer oss Bjorli, så kommer jammen med sola fram også. Og ute på ettermiddagen så kommer vi til Ålesund. Jeg skal nemlig holde foredrag om Italia-turene mine på Ferda Ålesund i morgen. Og det blir en fin kveld på oss to gutta her i den vakre byen. Selv om det ikke blir fricamp akkurat i natt. Det er jo frokost. Det blir godt, det skal. Det skal bli en jul. Og ute på ettermiddagen så ankommer vi Ferda. Og her begynner det å fylles opp med glade bobilentusiaster. Og det er fullsatt hus når jeg setter i gang med foredraget mitt. Jeg fant ingen til huset. Det er så glad for, altså. Ingen italiener i nærheten, så da ser jeg drømme selv. Da reiser vi fra Ferda i Ålesund etter en fantastisk italiensk aften i går kveld. Det var stas! Nå skal vi til Bjorli og ta det rolig. Og i knallvær, vet du, kruser vi mot fjellet og videre sørover. Og bare i løpet av to dager så har høstfargene kommet for fullt. Se her. Vakkert. Og ut på ettermiddagen så går vi inn for landing på selveste Ringebufjellet. Inne i skogen, i Tåkeheimen. Og med bålpanne og markisa ute, så koses vi oss i sluddregnet. Altså, kan det bli bedre? Langt inne på Ringebufjellet, vet du. Med, til og med snø. Og litt Italia også. Selvfølgelig. Og nå venter jeg egentlig bare på kokken som er inne i bilene her og ordner litt snaddermat til meg. Spaghetti, selvfølgelig. Når vi først er i Italia. Ringebu. Skål da. Det var trivelig, altså. Ja. Og i dag er nok Lobia våken lenge for oss. Vi ringer ved frokost. Det skal bli godt. Sent frokost. Men god. Og nå skal vi hjem. Litt trist å tenke på. Men trøsten er at jeg snart er på tur igjen. Og så innom Jevnaker der Sten bor. Glaget. Vi har hatt det så moro, altså. En kort, liten, herlig høsttur er over. Snart er jeg på veien igjen.